Nå har vi planlagt egentlig veldig mye. Yes, det har vi. Det krever litt kalkulering når vi skal lete. Nå har jeg vært med så mye på planlegging at nå vet jeg faktisk ganske godt hva som foregår i spillet for en gang selv. Nå sitter jeg ikke blindt i passasjersetet og bare, høy, vi er på tur. Tenk til og med Petter til å drive og skrive noen ting, hvilke ting vi har sett på. Jeg har notert opp hvilke nøkler vi har, så vi slipper å huske på det. Unde og Diesel og Beastle og Jay's Fame og sånn. Ja. Ja, det her er frustrerende. Ja, når dobbelthoppen ikke funker, og du rekker ikke å få en sånn screw. What the hell is this? A dark træ. A dark grain. Ja, så hvis det noen av dere som kikker på, som har full peiling på spillet her, og bare er best, så har vi Beastle-nøkkelen, J-Fme-nøkkelen, Dø-nøkkelen, CRCH-nøkkelen, og D-Isle-nøkkelen, Diesel. Yes, så hva er noe ned der? Oh, it's a power-up. Cool, at jeg bare så den ved at jeg hadde på den dark. Ja. Yeah. Stilig. Stærlig, nice. Stærlig. Ja, det er litt, kanskje litt frustrerende å se på det her da, men... Neida. Sin problem, grunnen til at jeg kanskje er litt gira på å gjøre det nå, er fordi at... jeg vet at vi mangler en nøkkel i Ag and Wastes, altså området her. Er det duden du... Nei, siden det her er bare, vi fant bare like, men det var ikke noen datapakke på like. Men bare for å være sikker, så kikker vi litt her sånn, ja. Den nøkkelen du leter etter nå, der har du ikke funnet like. Ja, siden informasjonen om hva navnet på Lightworld-versjonen av rommet nøkkelen er i, det får du kun et lite hint på fra like. Like. Skjønner. Og alt vi fant i det hovedrommet under siste bossplassen i sted var informasjon om hvor man kan finne likene. Og det er sånn ish i in a dark fortress, in a dry land, eller noe sånt der. Ja. Der er han død, dude. Pirat, den har vet ikke en shit. Pirates don't know shit! Nå kommer de to piratene som skjer på Twin Sea Gamers og blir sint på det, Rasmus. Jarr! Nar! Nar! We be mad! Nar! Jeg må ha vært inn der. Har jeg vært inn der? Hæ? Selvfølgelig har jeg vært inn der. Ja. Men der har jeg ikke vært. Nei! Damn! Kanskje det lønner seg sånn. Det er noen tullinger på gulvet. Tusle tur dit. Au! It's some scrollings on the floor. Slut! Sluta nu! Sluta nu! Jag ska på Polen! Polen? Kjupa mig! Svenska pils! Det var fan. Det är ju sån gammalt avisutklipp som har blivit sent runt varje påske. Okay. Det går intervju med sån svensk... Oj, där är han. Ja, där är han. Det är sån intervju med sån svensk folk om vad man har gjort i påske och sånt. Så det är en dude, så det står det sån lange texter. Så det är bilder av en dude och så står det sån, jag har druckit alkohol. Ja. Det er liksom det han har gjort i påsken. Ja. Jeg har drukket alkohol. Han ser jo ut som en alkis også, da, så det er jo... Men fuck, kommer jeg meg opp der, da? Var ikke det som plattformen som var usynlig? Satan, det hadde rett til. Skal jeg gidde å fjerne røret her, da? Petter has a good eye, sometimes. Men jeg klarer kanskje ikke å komme opp til dem uten å gå rundt igjen. Kan ikke du bare screw attack opp, da? Ja, men den gir meg ikke så veldig mye høyde, kanskje. Å nei, den er bare bortover, egentlig. Det er nesten. Klaus. Så det beste jeg kan gå for er kanskje der. Nei, jeg tror faktisk ikke det går. Blø. Ja, bløk. Det er så blæk du får det, kanskje. Ja, det er ganske blæk. Venta blæk. Hæ? Jeg har ikke hørt om den nye fargen Venta blæk. Nei. Hva var det? Det var... Svart. Den tar opp... Ja, det er sånn super-duper-mega-giga-black, som er sånn at 99,7% av alt lys blir bare tatt opp og ikke sendt tilbake. Så hvis du lyser på med en lommelykt, så ser du ikke at lyset treffer en engang, liksom, for den bare sluker opp alt lyset. Så på det. Så det, hvis du maler et rom med venta-black, så kan du ikke lyse opp med en lommelykt, liksom. Ja, de blir jo flyttet på seg. Jeg vil ikke...
Having fun, having fun. Så det her er sånn ræl der jeg helst kanskje faktisk burde ha fjernet fiendene først. Ta en liten gamble. Ja, må gamble litt. Må leve litt på kanten. Han må leve litt på kanten, eller så blir det ikke noe gøy å leve. Ordne seg. Hvem sin nøkkel var det der? Det må være Gistel sin. Gistel? Nesten sikker i alle fall. Da skriver jeg Gistel i parentes, så vi vet at vi er usikre. Så at vi er helt sikre på at vi ikke vet. Ja. Oi, jeg traff noe i lufta, og så landet jeg på noe i lufta. Jeg liker det. Nice. Men var det her det Deep Within Fortress hintet du på som ba meg om å notere? Det, yes. Eller du ba meg om å notere det, jeg noterte bare. Ja, jeg tror det her er alle fra det området her. Ja, da så. Fuck. Men nå er det bare nøklene her og boss. Nøklene og siste boss, så er vi den, ja. Da kan det jo faktisk hende at du blir ferdig der, da. Ja, hva er klokka da? Den er 8:30. Ja. Ja. Så det er mulig, ass. Ja, for min del må ikke hjem tidlig, liksom. Sånn. Nei, ikke heller. Du er igjen da, men ja, jeg skjønner hva du mener da. Du må ikke se meg hjem tidlig, på en måte. Mm-hmm. Ja. Ok, skal vi se. Ja, den er som et laget litt duste. Hvis jeg går dit, så... Mm-hmm. Ja, det er plasset der som er laget litt duste. Trial, tunnel, dark, egen ting. Åh, det kan jeg kanskje gjøre. Det går vel kanskje fort. Hvis jeg går hit, så har vi en sånn snarvei. Ja, cool, greit. I know what to do and how to do it. Det er jo det beste, du vet hva du skal gjøre, og du vet hvordan du skal gjøre det. Da er det jo bare din egen vilje som stopper det. Det er sant. Men jeg vil også. Så er det ingenting som stopper meg. Da er det jo faktisk ingenting som stopper meg. Det er nesten som vi er der allerede. Ja, vi kan like gjerne bare si at vi er der, basically, liksom. Jeg mangler bare å gjøre det. Det er så kjedelig. Nei, det er fysikker. Akkurat. Nå har jeg vært i mer Metroid-modus enn jeg har vært før. Altså, ja, du fikk jo en ganske warm-up for... Ja, men jeg tenker sånn. Når jeg får rundt og spilt den plassen vi får rundt og vasa i for et par episoder siden, så fikk jeg sånn, ha, nå trigget her er nostalgien min, men jeg gikk jo forbi her forrige gang også. Og da gjorde du ikke det? Jeg gikk i like stor grad i overfor. Nei, ok. Men sånn, jeg fikk den sånn, jeg liker å tusle rundt her nå, feeling. Så skjønner jeg. Ja, det er bra. I am having good times. You are having good times. Plutselig at nå har det på en måte tatt så lang tid. Og få spilt ferdig det spillet her, at vi er på en måte... Vi er litt sånn der... Vi er over whatever tidspunkt vi kan være stresset for at vi ikke er ferdig ennå. Altså, vi er straks på episode 50, liksom. Ja. Om vi ikke er det nå. Nei, 49, kanskje? Jeg tror det. 49, ja. Ja, dere som ser på vet jo nå, men ja. Vi er snart på 50 år. Etter våre av og til riktige kalkulasjoner, så er vi på 49. Ja. Jeg har ofte god kontroll, men akkurat nå hadde jeg ikke det, men... Ja. Og så vanligvis når vi ikke har redigert masse episoder, så hender det at vi glemmer at vi hadde en episode som vi navnga fila som ett tall, og så splittes den opp i to, sånn at selve episoden blir... Sånne feil kan åpenbart skje. Ja. Det skjedde en gang. Ja, finalen i Ringenes Herre, for eksempel, den ble splittet. Mhm. Fordi at den bossen tok jo sånn evig lang tid. Åh, herregud, det var så teit. Men vi satt og pratet ganske mye, så det var liksom, vi kunne like gjerne ha det med, på en måte. Det var så teit, det da. Selv om det var litt irriterende å høre på splurr, fra gammel til det, ja, men det var faktisk en ting. Jeg fjernet game-audioen der, og likevel så hørtes det dritbra, fordi at det var sånn lysskjærende lyd som bare mikrofonen sluket til seg. Så det høres dritgodt. Og det er ikke game-lyd der, liksom. Jeg fjernet det, og likevel høres det. Helt sykt. Det er mikrofonen som plukket opp det fra høytaleren. Ja, den plukket opp den lyden, det er sånn frekvens som bare skjær seg gjennom, liksom. Det merkes noen gang. Sånn når vi spiller Metroid her nå, nesten alt av lyder ligger langt tilbake i bakgrunnen, men plutselig kommer det sånn dit. Den høres kjempegodt. Og så er det lavt igjen da, sammen fra mikrofonen.
Så det frekvensen er rart, altså. Det gir en form for mening, men det er fortsatt litt sånn... Det er vanskelig å forutse alle lyder som blir fanget på mikrofonen. Knittring, for eksempel, fra potetkullposer og sånn. Mikrofonen bare elsker den lyden, og bare... Den skal ha... Dynamo Station, jeg tar med bare en... Altså, jeg vet at den er her et sted, så tar med bare en liten kjapp... Nå innså jeg en ting. Det er jo en snarvei herfra til dere... Inge... Sanctuaryen. Ok. En liten titt her, da. Og bare sånn for ordens skyld, så kan du jo google hvor mange nøkler det er i Metroid Prime 2. Det kan jeg gjøre. How many Sky Temple Keys? Yes. Er det Sky Temple Keys? Ja. Nå kommer jeg sikkert til å spoile alt for meg. Probably ikke. How many? Da burde du sikkert få det svaret ganske kjapt, og så, ja. Great Bridge, Great Bridge. Er det noen på Great Bridge? Over a fortress. Torvus Lagoon, yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ja. Ja, det er 9. Da er det, da er alt i orden. Da er det bare vi som en tulle. Cool. Jeg synes det var rart, siden jeg sa 9, og så hadde du et resonemang som gjorde at vi kom frem til 10, og så jeg ikke noe problem med det resonemanget, og så det var vel 10 da. Fuck you guys, hvorfor må dere låse dørene? Hvis du sa 9, så må jeg bare ha hørt 10. Fordi at jeg sa 10 fordi at jeg trodde du sa 10. Nei, du hadde et eller annet. Det var en grunn til, ja, men også det, noe hus på den der også. Jo, men altså, er ikke 10 med den som allerede er der? For det er en som var der når du kom dit. Du stilte som et spørsmål, vet du. Og jeg trodde at du mente det som en sånn... Ja, ok, det var en sånn rar misforståelse. Ja, ok. For da er det 10 med den som allerede var der, så vi skal gå rundt og hente 9. Ok, ja. Jeg trodde det var sånn, 8-10 med den som var der. Jeg trodde det var sånn, da. Ja. Oi, daven. Fuck you. Men da fikk vi løst opp i den, da. Fuck you. Herregud, fuck you, du tåler for mye. Kan ikke bare dø nå? Dø, da. Ja, nei, nå skyter jeg på med en annen, ass. Her, ja. Og så skal jeg inn her, og egentlig er episoden ferdig, da. Kanskje nå er det... 18-19. 19, ja. Vi bare tar den opp litt lenger, tror jeg, for... Kanskje vi skal klippe vekk litt, da, når jeg... Jeg tror det skal kanskje bli litt sånn klippetiklipp i midten her. Jeg må komme inn her som jeg, da. Ja, nå var jeg forstyrt. Men jeg håper... Det skal jeg dobbeltsjekke litt først, siden hvis det ikke er tilfelle, så... Ja, nei, faen! Herregud! Min tull! Ok, let's take a close look at this shit, og så... Jo, skal det gå til å komme seg ut herfra? Tryter det? Wow, nå hadde du zoomet inn langt! Nei, det går ikke an til å komme seg inn dit, stemme! Helvete! Ok. Nærmeste portal. Der. Ja vel. Da kan jeg gå rundt. Ja, det går bra. We got this. Det går kanskje bra. Den er litt komplisert lager plassen her. Ja, sånn med å komme seg hit og dit. Ja, spillet generelt er litt mye enveiskjørt, hvis du skjønner. Du kan gå den veien dit, men du kan ikke gå den veien der tilbake. Da må du rundt der, og så må du dit, og så har du en portal som du kun kan teleportere deg dit med, men ikke tilbake. Ja. Nei, jeg fikk jo sånn Facebook-memory for litt siden, hvor jeg hadde skrevet noe om at jeg hadde skaffet meg Metroid Prime Trilogy på Wii U.
Nei, jo, eller ja, Wii U da. Og så hadde en kompis av Ottar skrevet at Echoes is the best in the trilogy, eller et eller annet. Kjem du under og bare sånn, interessant mening, for jeg mener masse. Ja. Som jeg ikke orsker å lese grunnig, men ja. Så var det liksom, Det vanskelig å si. Det jævlig vanskelig å si, egentlig. Åh, herregud, nei, fuck your face. Herregud, så stygge dere. Så en ting kan jeg si om at combat encounters, altså fiendene du treffer på i spillet her, er mye mer plagsomme enn i både ena og toa. Nei, trea. Trea, ja. Så den der kukene her som bare, nå skal jeg hit, nå skal jeg skytte på deg, nå skal jeg dit, nå skal jeg skytte på deg, nå skal jeg hit, nå skal jeg skytte på deg, og jeg tar uendelig mange skudd å drepe. Mm. Og hvorfor er det, artig liksom? Hvorfor må de låse døra? Er de nødt til å låse døra? Jeg er lei liksom. Ja, og så når du ferdig å springe frem og tilbake og frem og tilbake for å finne ut hvor du skal hen, og så skjer det der hver gang de dukker opp i rommet. Ja, den, det er jeg helt enig i. Det er sånn, ja. Er ikke noen plasser noen Zelda spiller også, eller noe sånt til? At hvis du går igjen, det er et sånt tempel eller et eller annet, og hver gang du går inn i et rom, så har du finen respawn, og så låser døra seg, så er det sånn, Ja, jeg tror det faktisk er en plass. For at vanligvis så låser døra seg, så dreper du fienden, og så er rommet clearet, liksom. Mm-hmm. Men jeg tror det er en spesifikk plass hvor det ikke er sånn. Og det, men jeg husker ikke hvor det var. Eller hvor spill det var. Jeg husker ikke om det var 3D eller 2D, men det var i hvert fall et eller annet sånn... Nei, sant. Shit. Jeg tror det var noe sånn. Og det irriterte meg nettopp fordi at vanligvis så gjør ikke Zelda den der tingen. Så akkurat her så er det sånn. Det best... Skal vi se, da burde det være nær et sted, håper jeg. Jeg tror det. En sånn... Jeg har jo brukt den her mye her, da. Sånn nøkkelorm for å kalle det. Ja, ja. I am a keyworm. Tåler du ting nå, plutselig? Ja vel, la meg bruke den her da. Puff. Tåler du wifi-signaler, hæ? Åja, stemmer. Denne her funker jo heller ikke så bra når jeg har... Gud, denne her er kjip å treffe på når som helst, egentlig, men uten light ammo. Så det er liksom ikke noe mønster i når han skrur av og på, det er greien der. Ok. Jeg har ikke skannet den der med sånn annihilator charge før. Super Beacon! Beacon's energy draws things into destructive fields. Stemme. Super Bacon. Super Bacon. Yes. The pig of masculinity. Space Bacon. Hæ? Space, ja. Bacon from space. Mye rart snakk her. Jeg liker det. Space bacon. Space bacon. I am an eye hiding in the roof. Det er et øye i taket, men det har sikkert ingenting å si. Skjer du det? Har du sett på maken? Jeg får noen bare lagret. Jeg mente å huske at jeg hadde en sånn resonemang på at jeg finner tingen her i The Lagoon. Så fant jeg et sted som et lagun, og så... Ja... Så er det ingenting i den mørke versjonen av lagunen, så ja, det var litt skuff. Det var litt skuff. Jeg er fortsatt ikke vant med whitewasha Samus. Ja. Drukta du skal være mørk eller rosa? Eller oransje? En sånn gul og rød sak. Swing, swing, swing. Nei, det begynner jo å være ganske clear at det ikke er en damn shit her da. Det virker jo ikke som det da. Det er ikke noe rom rett ved siden av. Bare for å være litt sånn dikk med. Som det kunne ha vært liksom. Eller er det flere laguns? Det kan være noe, nei. Ja, det kan gå til en. La meg kjøre gjennom den tankerekka og den logikken jeg vil ta. Ellers skal vi avslutte episoden, så nå er den i hvert fall ferdig.